Afrodites basseng av Gert Nygårdshaug. Det er Anders Ribu som leser. CD 1. Jeg kan fortelle om en drøm jeg hadde i ørkenen. Jeg var på en eng, og jorden var død. Alle trærne var døde, og ingenting hadde hverken lukt eller smak. Så plutselig begynte en ny skog å vokse. Den bredte seg ut over alt. Jorden var igjen full av liv, og luktene og smakene var mye sterkere enn før. Antoine de Saint-Exupéry, 1943. Del 1. Kvinnen og skogen. Krattskogen vokser, men det er fremdeles veldig mye blåbær her. Sitat ukjent brunbjørn, Alaska.